gamle nattlampa hos oldefar. Jeg vet ikke helt når hun er fra, men hun er fryktelig fin, synes jeg. Så denne her har jeg til vare på, og så har jeg sett på ny slik kontakt. Og denne her har jeg stått på kjøkkenbordet, slik at det er om morgenen, når jeg står oppe og drikker kaffe og hører på radioen, slik, og sitter og strikker eller hekler og broderer, så bruker jeg denne lampa. Hun er så fin.